Ja, da var du kru! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny vlogg. Så bare skjøp på disse her, så dere ser meg bedre. I dag er det en ny dag. I dag er det en ny mulighet til dag i dag, ikke ass? Neida, i dag så er det faktisk begynt å snø igjen. Og det er faktisk ikke innenfor, må se. Ja, snø den delen også faktisk, hvis jeg har bredsverket der. Det er veldig irriterende. Fordi at i dag så skal jeg og hele klassen på en energipark. Som er ute, og det er sånn naturfagsting, så skal vi se på energiparken og sånne ting, så... Nå er vi ute, jævla regn i snøen. Ja, det går fint. Men etter det så skal jeg også til Oslo. Håper du stopper å snø, ass. Jeg håper du ikke stopper å snø, så det går inn og gjør det i dag. Men jeg sitter i Oslo og møter Simen i dag etter skolen, for han har en audition, som jeg skal være med ham på, da. Og så støtter han og sånn, da. Hey, it's a new day with new opportunities, take them as you go, okay? Men folkens, for dem som var inne i streamen i går, ja, det blir jo søra forrige årsprøy nå da. Nei, faen, det er fredag for dere i dag. Herregud så heldig dere, det er dere helg dere nå. What? Tenk på det da. Liksom, ja, nå torsdag og fredag igjen. Men når dere ser denne videoen her, så er dere helg nå. Ok, for videre med shit. Men hei, når dere ser denne vloggen her nå, så vet jeg at senere i kveld, så skal jeg gå live på YouTube, så vet dere det. Men ja. La oss gripe denne dagen. Ain't got a soapbox I can stand upon. God gave me a stage, a guitar and a song. My daddy told me, son, don't you get involved in politics, religions, other people's quotes. Jo, nå har vi kommet oss til Åråsen. The home of Lillestrøm. Du kan gå opp her. Og nå er jeg sammen med Jan Andreas. Ja. Halla. Og vi skal nå til Akershus Energipark. Ja! Dritt moro. Nei, det blir sikkert gøy. Så nå skal vi dit, og er på energiparken da. Med klassen. Jo, vi har fant et lite hus. Vesters hus, velkommen inn. Ja, så det er lost. Velkommen inn! Og så er det last! Det var svagt. Det var teit. Ja, ja, da får vi gå videre. Yo, hva faen? Kjell. Hvor er Kjell? Det er Kjell. Nei. Se så stort område, Kjell. Nå er vi på Akershus Energipark. High five. Akershus Energipark, wow. Wow, se, det er Norge. Men der, så er det Norge. Ja. Norge. Fuck! Nå er vi ferdig på energiparken. Nå er vi på vei tilbake til skolen. Vi har gått i sånn 20 meter allerede. Jeg er glad som Thea. Hei! Og Mathilde. Mathilde. Hei. Nå skal vi tilbake på skolen, og så skal vi ha mediefag. Nå er vi midt inne, da. Så er jeg her nå. Det er vanskelig, men vi kjører opp det. Så må du fikse opp det. Nå har vi nettopp hatt medieuttrykk. Vi har lagd peniser. Eller, du har lagd en penis. Ja, hvordan går det med deg selv? Det er bra. Shout out til Simen Sterius som... Donerte 5 kroner til Kjell. Ja, med 5 kroner. Shout out til Simen Sterius for det da. Sterius? Shout out til Stereoanlegg.
Ok, nå skal jeg i kantina, fordi at jeg skal feire at jeg fikk donasjoner i går. Jeg har fått pengene og sånn, så nå skal jeg feire med en... Med en å hoppe ned trappa! Ok, nå trappa. Extreme strong. Hvor er vi nå, Kjell? På elevens kontoret. Der er elevens kontoret. Dritfint her. Jeg også står der. Der er kontoret vårt. Hei. Hei. Og det er her vi sitter og har sex. Ja, denne sofaen spesifikt. Skal vi ha sex, Kjell? Nei. Ok, jeg gleder meg. Ok, klar? Ja. Oi, det var mye gøy. Hei, Kjell. Hei, du. Hei, Javeria. Hei, Andreas. Nå holdt du på din påkjøl her. Nei da, min påkjøl. Nå er jeg ferdig på skolen. Nå skal Kjell kjøpe meg Mountain Dew. Takk, Kjell. Herreng. Hva? Hei. Hei, Javeria. Nå skal jeg til Oslo og møte Simen. Og så skal vi til en... Ja, som jeg sa. Jeg snakker med deg. Simen tar det. Nei, ikke da. Simen tar det. Kjell, hva skal vi nå? Kjøpe jævlig jævel. Der hadde ikke mer Mountain Dew. Å ja, nå skjønner jeg. Hashtag Duku. Er du Duku? Er du en kuler? Duvi. Er du en djur? Er du det? Er du en djur? Ja. Nå er det Torbjørn som går. Her, hva faen? Har de ikke Mountain Dew? Hvor f***en er Mountain Dewen? Ha det! Åja, Joker. Her har du en dyr. Oi, helvete, den neger. Ja, ja. Ja, du kjøper den ut på meg. Takk, beste venn. Selvfølgelig, filmer hele tiden. Da har vi kommet til oss på Oslo, det er lenge siden jeg har sett meg, ass. Ja, det var hyggelig å ha deg på vloggen. Siste var det vlogg 50 eller noe? Oi, det er 18 år siden, det. Ja, det er 18 år siden. 19 år siden, wow. Ja, ja, nå er jeg i hvert fall her. Nå tenker vi at vi skal kanskje spise et sted. Ja. Vi får se han, men han skal på audition i dag, som jeg prater. Så det er spennende, det er spennende. Jeg håper han værer på meg, er en rekordfilm. Jeg vet ikke hva det er engang, ass. Var det der akademi-greiene? Ja. Viken-greiene, ja. Spennende. Ja, ja. Da får vi se hva som skjer. Nå sitter vi på Mac-eren og spiser tacoene våre. Vi snulter på Mac-eren. Takk, Mac-eren. Spons meg, please. Så nå har vi koset oss med den. Den var veldig god. Spons meg også, takk oss. Uansett, nå skal vi snart ned til Jernbanetorget. Og for å ta T-banen til Stabekk. Takk for at du fikk meg helt ut til Stabekk. Nei, da har jeg kjøpt. Jeg vil ikke slike deg, så du kunne kjøre den, ass. Nei, det er ikke. Så ja. Ups. Det er god stemning. Nå er vi her på Fjellparken i Bærum i Oslo. Og Simen er inne nå og har auditionen sin. Men det som var morsomt var at når jeg kom hit, så var det kun en fyr her. Og de trengte en fyr til å være med på audition. Så da ble jeg også med. Så da ble en audition for meg også i dag. Og Simen og Sjur faktisk, som jeg spilte film med for ikke så lenge siden, er med inne nå. De er kjempeflinke å høre på dem.
Men jeg hadde nettopp, og det var dritgøy. Jeg følte det ganske bra. Så kanskje jeg også ble utenfor forhånd. Jeg vet ikke. Det er i hvert fall for en kort film. Så det var veldig morsomt, veldig spennende å være med. Så ja, da er jeg i hvert fall på Filmparken i Oslo, og så skal vi... Ja, dere så jo den tingen. Men nå skal vi... Nå må jeg sitte og chille en stund. For det mener jeg ikke ferdig. Det tar litt tid. Og så skal vi hjem igjen da. Men ja, det har i hvert fall vært morsomt at jeg også fikk vært med på audition. Jeg hadde ikke forberedt meg noe, jeg var ikke noe klær for det, men det gikk veldig bra. Det var veldig gøy. Det var sånn impro-ting. Men ja, nå må jeg se på igjen. Den er der inne. Der inne er den. Nei, jeg sitter her og chiller da. Seriøs. Jeg sitter her og ikke gjør noe som helst. Men hun var veldig flinke. Så jeg glemmer at det var flink. Oh my god, are you in the Dew Crew, Simon? You're in the Dew Crew. Hello. Yes. Hello. High five. How are you? Men uansett, folkens, nå har jeg kommet meg hjem. Det har vært en lang dag i dag. Klokken er nå 9:15 allerede. Jeg har ikke vært hjemme så veldig lenge, jeg har vært hjemme en halvtimens tid. Så nå er jeg sliten, nå skal jeg redigere. Nå skal jeg ta oss og gjøre litt arbeid, og så... Ja, tenkte jeg at vi må ta oss enda dagens vlogg da. Men før vi gjør det, så tenkte jeg at det på tide å ta oss og gjøre ukas YouTuber. Så jeg glemte det forrige uke, tror jeg. For jeg føler at det en veldig lang stund siden jeg har gjort det nå. Men, vi skal ta oss og velge ukens YouTuber i dag, og... Ukens YouTuber-prisen går til... Soulmates. Dette en kanal som baserer seg på daglige vlogger i Hawaii, og han som, eller de to som ansvarlige for kanalen, både norske begge to, men engelsk kanalen, eller engelsk kanalen, kanalen baserer seg da på engelsk, men det som kult at de da norske. Disse gutta, de snakker på engelsk i vloggene, som sagt, men du kan på en måte merke at de snakker norsk noen ganger, så det litt morsomt. Men disse vloggene har sykt høy standard. De utrolig bra, altså det mye bedre mine vlogs, synes jeg da. Så jeg anbefaler dere, gå og sjekk ut Soulmates. De sykt flinke. Og det utrolig morsomt å se hvordan livet i Hawaii da. Så, hey, jeg anbefaler å sjekke ut Soulmates, som ukas YouTuber. Og så må vi ikke glemme dagens notification shoutout. Så folkens, dagens notification shoutout går til... Kristine Kjær Hansen, som både var på livestreamen, jeg ser det her. Samtidig som at du har på notifications, så jeg bare sier tusen, tusen takk for å ta på notifications. Jeg setter sykt stor pris på det. Du awesome. Fortsett å se på kanalen min. Yes. Folkens, hvis dere har en tips til ukas YouTuber, eller at dere har på notifications, så ta så skriv den nedenfor. Husk å faktisk skrive på notifications da, før du skriver det. For det noen som har glemt. Ok, uansett. Folkens, jeg tar altså ender dagen i dag på en good note. Husk, hvis du likte den, så ta oss og legge den tommel opp, for jeg setter så sykt stor pris på de likes dere gir, dere vet ikke, altså, å se at man får likes på video, det gir så utrolig mye motivasjon. Så hvis du likte den, så ta oss og legge den en like, jeg setter sykt stor pris på det. Og hvis du ikke likte den, så skal du selvfølgelig få lov til å dislike, men jeg håper at du liker for min skyld. Neida, hvis du ikke likte den, så ta oss og fortell meg hva jeg kan gjøre bedre til neste vlogg. Uansett, vi ses igjen i morgen klokken 15:00, og frem til da... High five. Jeg bommet. Vi tar den en gang til. High five!